Atle Tunselle, 30 år, fysisk trener i Start. Min jobb er å få spillerne raskere, sterkere og mer utholdende. Kjipe greier. Det er deilig å begynne opp igjen i januar. Det er fortsatt like gøy. Det er gøy når du er ferdig. Det er sånn man går og gruer seg etter det greiene. Det er deilig nå, men det er blytungt å holde på. I preseason så har vi 4 fysiske tester. En for som måler ren kapasitet på spilleren, løpskapasitet, som kalles for 30-15. Som egentlig bare er en repetert, hvor de skal løpe i 30 sekunder og hvile i 15 sekunder, og så øke farten gradvis. Running speed 10.5. Nei, når vi har samlet inn alle testresultater, så begynner jo jobben med å individualisere alle aspektene av den fysiske treningen for spillerne. Og da gjelder det alltid fra styrketrening via de styrketestene, at de får spesifikke kilo de skal løfte hver eneste, også at de får en satt progresjon på styrken. At jeg bestemmer at neste uke så skal vi løfte de kiloene, og vi kan sikre oss at de har en progresjon gjennom hele preseason, og som de vil like å holde gjennom sesongen. Og når det kommer til den løpsbiten, så settes det opp. Okay, hvis vi ser en spiller trenger, eller faller mye på repetert sprint, vi har OK kapasitet på den andre testen, så vil store deler av den løpetreninga foregå med å repetere sprint. Så vi prøver så godt vi kan å tilpasse og gjøre sånn at spillerne skal bruke minst tid på det de er veldig gode på allerede, og så utvikle de tingene som de har en vei å gå på, sånn at vi er mest mulig effektive i treningsarbeidet. Det blir noen franske landslag i hvert fall. Denne oppkjøringen kommer til å bli blytung, tror jeg. Det er vel annenhver dag med styrke og løping, så jeg ser for meg at det kommer til å bli noen tunge uker fremover, men forhåpentligvis så hjelper det oss til å bli bedre når sesongen starter. Jeg tror det fysiske blir bare viktigere og viktigere i dagens fotball. Du ser det utover i de største ligaene, hvor mye de løper og ja, hvor mye de tar i knebøy og sånt, så det er fysikken blir viktigere og viktigere, å ha en som har kontroll på det og som tilrettelegger for hver enkelt spiller, for alle er ulike, så det er noe av det viktigste man får nå. Grunnen til vi individualiserer er jo for vi ser jo at det er mer og mer viktig. Altså hvis vi setter opp en kondisjonsøkt hvor alle spillerne våre skal løpe lik lengde over lik tid, så vet vi at det stimuli blir for lavt på de beste, og mest sannsynlig for høyt for de som er dårlige, eller dårligere da, på laget. En effekt av det at vi individualiserer det, er jo at vi har, som jeg sa, det er mye bedre kontroll, og at vi kan presse de tøffere. For da vet jeg hvor hardt jeg presser hver enkelt, hver eneste økt.
Som da at vi kan sette opp løpeøkter, og da vet jeg at ok, nå ligger dere på 90% i akkurat denne tida. Og som da igjen kan gjøre at vi har god kontroll på treningsbelastning over hele uka når vi legger det opp sånn. Noe som igjen kan redusere påkomsten av skade. Vi blir jo målt og testet på i ulike ting, både i utholdenhet og i sprint og i styrke. Og det er egentlig veldig fint i år når vi har Atle Thunselv, fordi da er det en hensikt med det. Da får vi individuelle treningsplaner utifra hvilket nivå man ligger på. Så det er veldig bra. Det er alltid litt prestisje å gjøre det godt på tester, men det viktigste er egentlig å ikke dumme seg ut, og det er det ingen som har gjort det, og alle kom tilbake i god form, og det er det viktigste, så det lover godt for sesongen. Last one! Yeah! The life we live, bro! Nå har vi jo tatt nye steg innenfor det med monitorering av spillerne. Hver morgen og hver dag så registrerer jo de sin egen sånn readiness i XPS, dette systemet som vi bruker i dag. Og de står opp av senga og rapporterer hvor støle de føler seg, hvor sliten de føler seg, om de har sovet godt, om de er stresset og så videre. Så alle de dataene samler vi inn, men så nesten hver morgen da, før økt, så tar vi blant annet hydreringsstatus på spillere. Så da veier vi de rett før de går på feltet her, og så veier vi de med en gang de kommer inn i økta igjen. Og så ser vi på vekttap i løpet av økta, som da er i form av svett eller fordamping av væske. Og da gir vi hver enkelt spiller en plan på hydrering underveis i trening, men også hydrering etter trening. Treningsmengden dette året her blir jo økt. Det er mer intensitet i treninga, både på fotballøktene, men også samtidig de fysiske øktene som er med meg. Og vi gjør det med en trygghet på at vi ser nå på testresultater, vi ser den første uka at spillerne har kommet tilbake i en veldig god form. Så vi begynner på en måte ikke på scratch for å bygge dem opp, for å bli klar for en sesong. Vi har mulighet nå til å presse spillerne hardt, spesielt gjennom januar og februar. Hvor typisk mars, hvor vi begynner å fokusere på enda mer kvalitetsting. Da blir jo kampene viktigere for Joey og de. Vi tar ned belastningen litt, men vi fokuserer enda mer på for eksempel sprint og retningsforandring og alle disse tingene. Og jeg føler jo selv at spilleren har en bra bein til programmet som skjer. Og det er veldig vanskelig å knekke da. De bare kjører på. Noe som er veldig bra for meg. Og en veldig sånn positivitet i gruppa rundt dette med fysisk trening. Uansett sånn som i dag, når vi hadde bare løpeøkt, så er det ingen som sier noe negativt, og de backer hverandre opp underveis i økta, og det er ikke ett negativt ord. Så der har de tatt enorme steg. Klart det er viktig at vi får klart og trent mye, og at vi laver et grunnlag som gjør at de tåler å trene mye, og vår måte å spille på en måte krever at de er løpsterke og at de orker mye. Så utrolig viktig det som Atle gjør i forhold til å få opp kapasitet, i forhold til å få opp den fysiske delen av spillet som er viktig for oss. Vi skal ligge sånn, nok så nærme grensa, og så vil det jo være noen perioder som er tyngre enn andre, og da er vi inne i en ja, etter en tilvenningsuke forrige uke, så er vi kanskje inne i en litt yngre periode nå. Og så februar blir nok ganske tøff. Og så begynner vi å deload innimellom og få ned belastninger og sånt, og før det tas opp igjen. Jeg føler trenerteamet er ekstremt kloke og villige til å høre etter hvis det er ting som jeg oppdager, som jeg kommer med, men når det kommer til bekymring for belastning eller og så videre da. Men i utgangspunktet så styrer de øktene utrolig bra når det kommer til intensitet og den belastningen spilleren går gjennom. Vi har en klar plan. Før hver uke så setter vi oss ned, eller jeg setter meg ned sammen med trenerteamet og setter opp en sånn at vi, hvor tunge dagene skal være da. Hvor tunge er mandag, tirsdag, onsdag og ut hele uka.
Og så er det Joey der, så gjør de det de gjør på fotballbanen. Og så bruker vi da katapult og den teknikken vi har, eller teknologien vi har her, for å se om vi treffer riktig hver dag. Og jeg opplever at de er mottakelige for ting, både hvis jeg sier at de bør skue opp intensiteten, eller at vi bør kanskje ta det ned.